Da er alvorets time kommet. En må forlate trygdekontoret i kveld. Gudfaren i skandinavisk reality-tv, Lasse Hallberg, du vant tyrkershots-konkurransen og har derfor frikort. Anne-Gunn Halvorsen, journalist i Dagens Næringsliv og erklært reality-tv-junkie. Du er bare én stemme fra å ryke ut. Er du nervøs? Ja. Så da er det opp til deg, reality-veteran Linni Meister, å avgjøre hvem det er som må forlate trygdekontoret i kveld. Er du klar for å avgi din stemme? Vær så god. Jeg synes det er så sinnssykt vanskelig å stemme ut noen. Fordi jeg føler at jeg kommer så godt overens med alle i gruppen. Men når jeg først må velge, da, så må det bli den personen som har gitt meg minst. Vær så god.